Tidligere så har vi sett på noen generelle prinsipper for regulering, og vi har sett på to ulike typer å gjøre regulering i praksis på, nemlig av-på-regulering og kontinuerlig regulering. I denne leksjonen så skal vi se nærmere på kontinuerlig regulering, og mer spesifikt så skal vi se på en type kontinuerlig regulator som kalles for en PID-regulator. Det er den mest vanlige kontinuerlige regulatoren i industrien, og det er også den type regulator som brukes i cruisekontroll på en bil, for eksempel. Før vi setter i gang, så tar vi enda en repetisjon på oppbyggingen av en reguleringssløyfe. I reguleringssløyfa så trenger vi en skal-verdi, det er den verdien vi ønsker å ha. Vi måler en R-verdi, og målingen gjøres med en sensor. R-verdien det er den verdien vi virkelig har, og forskjellen mellom skal-verdi og R-verdi det er avvike. Og avvike det ønsker vi at skal være så lite som mulig. Avvike det fôres inn i en regulator, og i tidligere leksjoner så har det stått regulator i denne boksen her, men når jeg bytter ut det, med PID-regulator, og PID-regulator er altså en spesiell type kontinuerlig regulator. Regulatoren den styrer et pådrag som igjen påvirker prosessen vår, og prosessen vår blir også påvirket av prosessforstyrrelser som vi ønsker å kompensere for, sånn at R-verdien og skal-verdien er så like som mulig hele tiden. Nå skal vi se altså nærmere på oppbyggingen av en kontinuerlig regulator av typen PID. Jeg har laget et nytt skjema her. Skalverdien, den har vi her. R-verdien, den har vi her. Og sensoren, den er her. Så du kjenner sikkert igjen dette fra det forrige skjemaet jeg viste. Men det nye er at der hvor det sto regulator, der har jeg byttet ut den boksen med tre bokser med hver sin mann i hver av boksene. Og jeg skal forklare hva hver av disse tre mennene heter. Vi kaller de P, I og D. Bokstavene de kommer av den matematiske funksjonen som er innholdet i hver av disse boksene. P det står for proporsjonal, I det står for integral, og D det står for derivasjon. Vi skal ikke bry oss så veldig mye om matematikken her, bortsett fra P, for han er forholdsvis enkel å forholde seg til, men I og D ser vi litt bort fra selve matematikken. Vi skal bare se på hvordan de fungerer. Men vi begynner med P. P, det som er spesielt med han, som jeg prøvde å illustrere her, det er at han er veldig firkantet. Veldig enkel, firkantet fyr, som alltid gjør det han får beskjed om, og ingenting annet. Uansett om avviket øker eller minker, så gjør han det han har fått beskjed om på forhånd. Og den beskjeden vi har gitt den, det er at vi skal ta avviket. Avviket det kommer jo her. Så har vi fortalt P at du skal ta avviket og gange med et tall. Avvike gange med et eller annet tall vi har bestemt på forhånd. Hvis vi lager et praktisk eksempel her nå, vi tenker bil igjen, R-verdien måles på speedometeret. Vi måler det til 45. Skal-verdien sier vi at er 50, sånn at avviket altså er 5. Så igjen har P-mannen fått beskjed om at han skal ta avviket, altså 5, og gange med tallene og velge et vilkårlig tall her, bare for eksempelets skyld. Vi sier at du skal ta avviket og gange med 2. Og uansett hva som skjer her nå, så vil P alltid ta avviket og gange med det tallet vi har gitt en beskjed om å gjøre, uansett. Det er derfor han er veldig firkantet og enkel.
I dette tilfellet så blir jo det 5 ganger 2, det lik 10. Og for at dette skal fungere nå, så må jo vi på forhånd ha bestemt oss for hva betyr tallet 10 på gasspedalen. Hvilken posisjon på gasspedalen er det? Det må jeg ha bestemt på forhånd. Så fungerer dette her som en enkel reguleringssløyfe. Så enkelt går det faktisk an å lage en regulator. Den fungerer ganske bra. Problemet er at det aldri blir helt riktig, for dersom vi ser på eksempelet her nå, R-verdien er 45, skalverdien er 50, avviket blir 5. Da regner P ut at ja, da skal pådraget være 10. La oss se at det faktisk ikke skjedde noe endring, selv om P endret pådraget til 10, så var ikke det nok til å gjøre noe endring. Så R-verdien er fortsatt 45, skalverdien er fortsatt 50, avviket er fortsatt 5, og P fortsetter å regne ut at jo, posisjonen på gasspedalen skal være 10. Og da står han fast. Han klarer å gjøre og ta store avvik, men etter hvert som avviket blir mindre, så blir P stående litt fast og klarer aldri å komme helt opp til skalverdien, sånn at han alltid ender opp med et lite avvik. Det er problemet til P. Han er så firkantet og forstår ikke det at her er det fortsatt et lite avvik, så må vi gjøre noe med. Nei, sier P. Jeg har fått beskjed om å ta avviket og gange med dette tallet mitt, og det får være nok. Det her I kommer inn i bildet. I er litt smartere, og han er veldig flink til å se an situasjonen over litt tid, og så korrigerer han for den feilen som P sitter igjen med. P er kjempeflink til å ta de store feilene. I ser an situasjonen, venter til at P har gjort jobben, og så fikser han det siste lille som skal til for at avviket skal bli null. Så det er I sin rolle her, en avslappet fyr som ser an ting og fikser det siste lille som P ikke klarer å få til. Til slutt har vi D. D er en veldig stresset fyr. Han er veldig hektisk og skal alltid fikse alt så fort som mulig. Alle små avvik har D lyst til å fikse med en gang. Han er ikke som I som ser an situasjonen over litt tid. Nei, han vil fikse alt med en gang. Det gjør at det er litt problematisk av og til å ha med å gjøre når vi skal stille inn hvor mye hver av disse mennene skal ha å si i regulatoren. Så kan det være kinkig å finne ut akkurat hvor mye det skal ha å bidra med inn i totalen her. Fordi han er så veldig på hogget hele tiden og skal fikse alt så veldig fort. Derfor så er det ofte vanlig å bare sette det til null, altså ikke la han få noe betydning i det hele tatt. Da sitter vi egentlig igjen med det som kalles en PI-regulator. Men får vi til det og finner en passende verdi for han, så blir det en veldig god regulator. Og nå skal vi se på tre eksempler hvor vi bruker bare en P-regulator, hvor vi bruker en P- og I-regulator, og til slutt hvor vi bruker en P-I-D-regulator, sånn at dere kan se hvordan dette fungerer. Vi starter med en P-regulator, og her er det en tank igjen, som vi har sett på i tidligere leksjoner, hvor vi skal regulere temperaturen i tanken. Skalverdien er 80, og temperaturen reguleres ved at det slippes damp inn gjennom denne ventilen, gjennom rør inne i tanken, som da varmer opp innholdet i tanken. Her borte står det forsterkning F, det er altså hvor mye, hvilken verdi P skal bruke og gange med når han gjør dette regnestykket sitt, og beregner hva pådraget skal være. Vi kan først prøve å sette den verdien til 1, og så ser vi her borte i grafen hvordan det utvikler seg. P han endrer pådraget sånn at temperaturen stiger, men bare opp til et visst punkt, og så kommer han faktisk ikke nærmere. Det er et gap her til slutt som han ikke klarer å fikse. Vi kan prøve andre verdier og se om det hjelper. Ja, nå kom han faktisk litt over skalverdien, og så kom han litt under igjen, og så ble han liggende litt under. Og til slutt enda et høyere tall. Nå gikk han langt over det han skulle, langt under og langt over. Nå svinger den veldig.
Og så ender den med en liten feil til slutt allikevel. Så P alene klarer det store feilet, men klarer ikke å komme helt inn på skalverdien sånn som vi ønsker. Så legger vi til I, og som jeg sa tidligere, i teorien nå, så skal I kunne se an ting litt over tid, og så korrigere den lille feilen som P aldri klarte å fikse. Og vi har også forskjellige innstillinger for I, noe han kan ha for lite å si, og for mye å si, og akkurat passe å si. Så vi kan prøve litt forskjellige verdier. Her ser du skalverdien, nei, unnskyld, R-verdien, hvordan den utvikler den. Her svinger den bare, her har vi fått en ustabil regulator. Så det var ikke bra. Prøver en annen innstilling. Ja, han går sakte men sikkert opp til skalverdien. Så her er R-verdien og skalverdien like, men det tok veldig lang tid. Dette er ikke noe veldig god regulator dette heller. Så vi prøver en verdi til, som jeg vet på forhånd at er akkurat passe, og da skal det se sånn ut. Dere ser at R-verdien går litt over, og så litt under igjen, og svinger seg inn på skalverdien. Det er vanlig å tune, altså stille inn regulatoren, sånn at den får en sånn liten over- og undersving, for at den raskest mulig skal komme inn på skalverdien. Så denne er en OKPI-regulator. Til slutt så legger vi til D, sånn at vi har en PID-regulator, og vi skal prøve litt forskjellige innstillinger for D her også, noen som ikke er så gode, og en som er helt perfekt. Vi prøver først en som ikke er så god. Her borte igjen ser vi nå da R-verdien, hvordan den svinger over og under skalverdien. Han fikk en veldig stor sving over og under, og kom faktisk inn på skalverdien til slutt, men det tok veldig, veldig lang tid, så dette var ikke spesielt bra. Prøve en annen verdi. Ser R-verdien nå svinger veldig. Og nå har vi fått en ustabil regulator igjen. Den har vi aldri klarer å stille seg inn på skalverdien. Den vil svinge og svinge. Så det kan være vanskelig å få stilt inn riktig. Vi kan fort ende opp med en ustabil regulator. Men jeg har en verdi for det som er akkurat passet her, sånn at vi kan se hvordan det kan virke optimalt. Vi ser sånn som for PI-regulatoren at den får en sånn liten oversving og undersving, og så treffer den akkurat på skalverdien, så R-verdien og skalverdien er helt like her. Og den var veldig rask, enda raskere inn på skalverdien enn det vi klarte med en PI-regulator alene, så dette er en veldig god regulator. Oppsummert så har vi altså her sett på oppbyggingen av virkemåten til en kontinuerlig regulator, en spesiell type kontinuerlig regulator som heter en PID-regulator, og hvordan de tre forskjellige delene av denne regulatoren virker. De har litt forskjellige karakteristikker, og til sammen så kan vi få det til å fungere til en veldig, veldig god kontinuerlig regulator.